Just det, Malt hade varit kul då. Oh, fy fan för ett sjukt skudd jag fick. Halvete, jag sitter för det. Quickscope in the face, bro. Oh! Bunker on fire, eh? Og der fyren som står der og gikk hun med kinesiske tegn, og det er jo fette psyko, jeg greier ikke å drepe henne, jeg har sett henne, jeg greier å snøype henne, jeg får bare hitmark på henne. Hva faen? Fy faen jeg hittet sånn, hva er det som skjer? Det er jo sykt. Oh my god. Se ut det er cheat da. Åh, hva skjedde? Åh, dobbelt quickscope. Kolett, dæven.